Og så er det annet som heter, når menneskene er gått heim. Du søker ditt eget speilbilde i de dimme gåtene omkring deg, alltid. Du legger dine ensomme tanker i munnen på vinden. Du drømmer menneskemeningen i duft og sus. Alltid svarer dvergmålet deg med din egen stemme. Men hva tror du skogene synger siden når du er gått heim? Jo, da er timen inne for røster nakne som jern. En stumhet reiser seg, står med løftet panna og kveder for stjernene, kambriske kvad som menneskelepper aldri har rørt. Djupt i skogene, på byenes torg og i skinnende saler sitter en stumhet og ler lydløst, venter til menneskene er gått heim. Da reiser den seg og taler, taler med steintunge, et språk så hovmodig at det ikke har ord for menneske.